O.E. Rølvåg, Rike grunnlegges. Boka ble første gang utgitt i 1925. Den er den andre i en serie på fire bøker. Lest inn for Lydbiblioteket i 1963 av Bert Erik Thoresen. Ved grensen av det ytterste mørke. 1. En uendelig vidde fra Kansas, Illinois, til langt nord i Kanada, og Gud vet hvor langt. Fra Minneapolis vest til Rocky Mountains, ja, hvor langt var nå det? Ikke ende, ikke begynnelse på noen lei. Grått øde, en øde taushet, kold uendelighet, sneflaug, snefauk, og aldri var det annet. Nordveststormen raste med fæle sop og rørte ihop et gråhvitt mjell det ikke gikk an å se igjennom. Straks vestanvær ble trett, tok nordavindsrokket til. Det er riktig fælt dette her, sa menneskene. Det er både sant og visst. Storvida lå der, trakk pusten den ene uken og slapp den neste. Nei, ellers takk. Menneskets kryp skulle hun ikke ha noe av. Hun skulle saktens vite å hytte seg og beholde sitt for seg selv. Og hadde det ikke vært for den nykommeren som på så uendelige stier fant veien til settlementet juledagsmorgen, hadde det nok gått som Storvida ville den gangen. Men den samme nykommeren gjorde en strek i regningen, en stygg strek. Stormerkelig var det nå det her også. Spøkelig, for så elendig veikt og krypsylaktig. Han var ingenting forresten, ingenting. Bare et lite stykke mørbanket kjøtt inntullet i blekrød silke. Men der var liv i hver tege. Å nei, da slett ikke liv. Bare krympninger og trekninger. Noe som strakte seg ut og krøllet seg sammen, men så delikat fint at det ikke gikk an å røre ved det. Der lå hun og Berit i sengen med nykommeren ved siden. Hun skulle vært kold og stiv nå, hun, for lenge siden, og ligget på et annet sted. På et annet sted, hvor de karene som ulte om natten kunne hatt ferske knoker å slikke på. Men hun lå fremdeles i sengen. Den nubbete røde nesetippen grov seg inn i brystet på henne, stanget seg inn til han fikk godt tak, ble så liggende rolig med små godlag lynt. Det gjorde vondt, men så godt også at hun ikke for all den del ville ha hatt det annerledes. I stedet for å bli kold og stiv ble hun Berit bare varmere og mer leug for hver dag som gikk, og gryntene ved hennes side ble mer påståelig. Nå, så fikk hun kanskje lange ham over på den andre siden, så ble det da fred lite grann. Gudskjelov at du har mat nok til ham, sa han Per Hansa. Jeg har aldri sett sånne unge til å ete. Da hun Berit endelig våknet juledag, gikk det med henne akkurat som med kjæringen i eventyret. Hun ble liggende og kikke på omgivelsene og måtte spørre seg selv, er jeg her ennå?